Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag skal jeg ha en plan with me. Det her for uka 13. til 19. juni, og jeg skal bruke et sett fra plannerlover.com. Jeg linker butikken deres under her. Det settet jeg skal bruke det her. Det et sånt flamingo-sett, og jeg bare elsker det. Jeg skal også bruke noen workstickers fra plannerlover.com. Og YouTube-klistremerken jeg skal bruke denne uka her fra Paper Polar Bears. Jeg begynner med det vanskeligste, og det å sette på den teipen nederst her. Dere vet jo at jeg og Guro elsker klistremerkene fra den butikken her. Og vi har fått muligheten til å bli litt bedre kjent med Linda også, og jeg må jo si at jeg en stor fan av Linda også da, selvfølgelig. Vi var blant annet på Strømmen Storsenter sammen med hun for litt siden. Jeg kan linke vloggen under her også, for vi hadde det så utrolig gøy, og det var så bare så moro å gå sammen med henne og bli bedre kjent med henne. Neste jeg setter ned YouTube-klistremerkene nederst. Strømmen Storsenter var jo faktisk utrolig fint, og så mye spennende butikker i forhold til hva jeg og Guro er vant til. Vi bare gikk der og bare wow, og det var jo så stort. Så jeg tror ikke vi har fått sett liksom halvparten av butikken en gang. Så vi må jo tilbake senere, og jeg håper at Linda har lyst til å gå sammen med oss da også. Men det var liksom Inglot var der, og Kicks med Mac var der. Og det var en sånn juice bar ting som het Joe the Juice, som jeg, Guro og Linda kjøpte vår sånn juice på. Og det var utrolig godt. Det var første gangen jeg har drikket juice sånn, liksom, som ikke på en måte apelsinjuice da. Men det var faktisk veldig, veldig godt. Så setter jeg ned klistremerkene for hva vi skal ha til middag. Jeg liker å sette ned i den rekkefølgen her, for jeg tar alltid det som på en måte skal som jeg skal ha en av hver dag da. Den liker jeg å ha i bånd, for da blir det i hvert fall likt i bånd, og så blir på en måte mer den diverse tingen, sånn som jobbing og andre ting som skjer i løpet av uka mot toppen da, men at jeg i hvert fall har det matchende i bånd. Men det er selvfølgelig sånn som jeg liker det. Det er ikke noe fasitsvar på planning, og det er det jeg synes er litt fint da, er på en måte det at det er ikke noe som sier at å nei, sånn må det være, og sånn må det være. Du gjør det akkurat sånn som du vil. Så skal jeg sette ned jobbinga mi. Det tar jeg litt tidligere enn vanlig, fordi at jeg skal jobbe mandag til fredag denne uka her. Så jeg vet det at den på en måte matcher jo over hele uka den også. Det kan hende jeg skal jobbe noen timer på lørdagen, men det vet jeg ikke helt enda, så det må vi nesten bare vente og se. Så setter jeg ned TV-klistermerkene. Da skal jeg ha ett på tirsdag. Og to på onsdag. På torsdag vet jeg at vi skal handle for farmor, så jeg setter ned et klistermerke for å markere det. Med de klistermerkene her fra Viking Design som hun har spesiallaget til oss, så skal jeg bruke de gule her og markere når Guro skal jobbe. Og Guro skal jobbe mandag, tirsdag og torsdag den uka her. Så da setter jeg ned navnet til Guro. Siden jeg har litt sånn TV-klistermerker over, så setter jeg ned en på lørdagen, tilfelle jeg skal jobbe. Så har jeg disse dotteklistermerkene også fra Planet Lover, som jeg da tar og setter over TV-en, sånn at det ikke er et TV-klistermerke. Og da brukte jeg gul siden jobbeklistermerkene har vært gule, for da vet jeg at hvis jeg må jobbe, så kan jeg skrive det inn der, hvis ikke så kan jeg bruke det til noe annet. Da setter jeg ned Little Things overskriftene, for nå er det ikke noe mer jeg skal ha med der. Den setter jeg ned to do headeren først. Og jeg synes at jeg er ikke noe sånn, egentlig noe stor fan av rosa, men jeg synes den rosa fargen her var utrolig fin.
Problemet nå bare å velge hvilken av disse boksene man skal bruke hvor, fordi at de jo så fantastisk fine. Jeg tror jeg gjør bare sånn som jeg pleier, at jeg går bortover, for da slipper jeg å tenke det ut selv. Så vi tar en grønn med kokosdrinker først. Og igjen, de boksene her, altså det et eller annet med det papiret som bare gjør at de faller på plass. Så skal jeg sette ned Weekend Quiz-merket. Det jeg gjør da at, skal vi se, jeg bruker to av disse washi-stripsene som følger med settet. Glemte helt hva ordet var. Og så setter jeg det ned sånn, og da bruker jeg den grønne og den rosa, for det de fargene som går igjen i Weekend-settet. Da kommer jeg til å velge, skal vi se. Jeg kommer ikke til å velge den, for da forsvinner Weekend-klistermerket litt, tror jeg. Så jeg tror jeg velger den boksen her, og den boksen der. Sånn, og så kan jeg sette ned Weekend-klistermerket. Og da setter jeg det på en måte i skjøten her. Sånn som det. Oh my god. Jeg elsker de fargene her. Da tar jeg og setter på Today-headerne. De setter jeg under her i helgen, fordi at der skal jeg kombinere det med en sånn halvboks. Så da bruker jeg den grønne og den rosa her også. Jeg får det bare for å ta igjen tema på de andre boksene, men da bytter jeg tilbake igjen, sånn at det blir på en måte annerledes, at du har grønn, grønn og tilbake til grønn her. Så setter jeg Today-headerne over bare de boksene. Today-handlerne setter jeg her på resten, i midten da. Før jeg setter på fullboksene her, så skal jeg ta for meg sidelinja. Der begynner jeg med å sette det klistermerket her over toppen. Så følger det med et klistermerke som jeg kan sette over og dekke over her, pluss en sånn sidelinje som jeg skal sette ned. Og her igjen er det sånn om å gjøre å få det rett. Men det får bli så rett som det blir. Altså ikke i det hele tatt. Nederst her så bruker jeg YouTube-overskriften som følger med i settet, som jeg setter over her, og så bruker jeg den siste sjekklista som jeg har igjen til å sette under. Jeg vet jeg dekker over noe av det nederste her, men jeg trenger heller en sjekkliste til å ta og skrive hvilke YouTube-videoer vi skal filme, enn noe å holde oversikt over sånn, så derfor så kan jeg gjøre det på den måten her. Når jeg skal sette på resten av de hele boksene, så liker jeg å ha den slått ut på den måten her, for da ser jeg litt hvor jeg bør sette hva, sånn som jeg vil ikke ha de to grønne i nærheten av hverandre. Så det jeg tror er at jeg tar den grønne boksen og setter på torsdag. Og så setter jeg da den andre grønne boksen på mandag, for da får de ganske stort mellomrom. Nå tar jeg og prøver å matche de hele boksene til sjekklistene så godt som mulig. Det er noen som ikke får matcha, men det
er ikke noe som jeg liksom på en måte da kommer til å irritere meg over. Men når det er mulig, så gjør man det. Som dere ser så har jeg noen sånne små steder som jeg må dekke over, og det gjør jeg da bare ved å bruke de halvboksene. Alltid greit å ha noen steder å skrive ting på i løpet av uka, så det er bare å sette ned halvboksene her. Så bruker jeg faktisk en washi strip, for jeg har en av de grønne som matcher den boksen, pluss at det er så liten plass. Så jeg tar bare og dekker over med en washi strip, og så kan jeg sette en full boks der hvis jeg trenger det heller senere. Og så må vi jo selvfølgelig pynte. Jeg skal i hvert fall få brukt den flamingoen som fulgte med her, for jeg synes den er så fin. Men hvor skal jeg putte den? Jeg tror jeg putter den på torsdagen, for da synes jeg han syns best. Så har jeg en stor flamingo også, som jeg setter midt mellom dagene i helga. Isen er kanskje en sånn helgeting, men hos oss så spiser vi is hver dag, for Guro har jo helt isstilla. Så jeg bare setter den på toppen her oppe. Det er også mer pynt på det arket her, og da blir det bare til at jeg setter det litt sånn rundt omkring på toppen her. Det er her jeg pleier å pynte mest, fordi at det er der det blir plass på en måte da. Får jeg ikke brutt all pynten, så tar jeg bare vare på den, og så kan jeg sette den inn og så fylle ut litt sånn når uka er over, og jeg vet at jeg har fylt ut alt. Jeg tenkte jeg kunne gå fort igjennom med dere hva jeg har igjen av settet nå som jeg har pyntet ferdig. På den arket her, der den nederste washi-tapen var, så har jeg en del ikoner igjen, og noe pynt som sagt som jeg skal bruke senere i uka. Ikonene får jeg mest sannsynligvis ikke brukt for, for det er bare ikke noe jeg bruker så mye av. Halvboksen er også noe jeg kommer til å bruke opp i løpet av uka når jeg må skrive ting inn på dagene. Så de legger jeg som regel bakerst i planneren min og tar vare på. Jeg har ikke noe mer fullbokser igjen. Jeg har ikke noe mer sjekklister igjen. Jeg har noen headere her og noe little things, men de kommer jeg ikke til å få brukt for, så den her kaster jeg. Og så har jeg da litt washi tape, eller washi strips igjen, og flere ikoner som jeg heller ikke kommer til å få brukt for. Washi stripsen tar jeg vare på, for det kan jeg bruke senere. Jeg tar også vare på ikonene, for de kan jeg heller bruke en annen gang. Det var da min uke. Jeg er så utrolig fornøyd med det settet her. Så veldig bra jobba til Linda og Lasse. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!